God mandag, V65 fra Vare Orkla Arena denne kvelden. Det V65-spill fra kveldens andre løp, klokken 18.55 som vanlig. Anders skal hjelpe oss med spaltene, og et objekt har du funnet fram til i V65-1 i Acres Fantasy i Monté-løpet. Hun er meget god i Monté Acres Fantasy, vist det flere ganger. Det er en stund siden siste Monté-løpet, det er helt tilbake til, ja, når var det? Østersund, faktisk, for Acres Fantasy. Hun var ute i Biri Allround, fikk ikke noe der. Her ser vi det siste seiersløpet. Det er den 17. juni, hvor hun vinner på 13 i helt overlegent foran LDS Muscle Madness. Har holdt OK og fin sulkeform i lang tid. Har en bra rytter i Nina Stene, så nummer 9 Acres Fantasy synes jeg er et spennende objektiv. Fuchs Pride, knalltøft ute sist i Sverige, fikk ikke noe da, var tidlig trøtt, og så har vi Monté-debutanten da, Joke CD, det blir selvfølgelig spennende første gang ut i Monté. Inga Lavik tror jeg velger den hesten framfor Acres Fantasy, og da, det er jo sånne ting man bør notere seg med det som er så bra, at vi får se Joke CD i varming før vi skal levere spillet. Objektet er i hvert fall nummer 9 Acres Fantasy, en 14,8% nå. Vi ser til V65-4 og en trio du har valgt deg ut, blant annet da, Pavesokken, som vi skal se litt nærmere på. Pavesokken, han har, jeg vil vel ikke si at han har stabilisert seg, men han har i hvert fall gått feilfritt to ganger på rad. Han vant på samme bane i den neste siste starten. God der, og tar ned bra hester til slutt. Hun sitter bare og stør Kristin Mogseth, og han var vel enda bedre i Østersund sist, for da møter han mye tøffere motstand. Det var riktig nok tøft å begynne der med, men han vant utrolig lett fulltanket. Da så går Pavesokken i trav, så blir ikke han lett å slå, men fire Faxrim, litt det samme gjelder med den. Veldig kapabel, men litt usikker. Skulle begge rote seg bort, så synes jeg nummer 6 Blekesilver står klar til å overta. Blekesilver, som gjorde et toppløp bak Ibaia siden nest siste starten. Sist så vi hun var ute mot Pavesokken og trakk seg litt til slutt etter å ha fått en litt tung tur underveis. At det er litt med mindre felt i dag er vel kanskje til Blekesilvers fordel, for da kan han gå litt i rygger og spare speeden til slutt. Han er god på speed. Føler du at det er Pavesokken som burde vært favoritten, eller er det greit at Faxtrøm er såpass klar som han er? Hvis jeg hadde vist at Pavesokken har gått feilfritt og gått like bra som i Sverige sist, så ville jeg satt den først, men han er samtidig litt ustabil og ikke alltid like stø på foten, men det samme gjelder jo egentlig litt for fire Faxtrøm da, men skulle jeg valgt med en, så hadde jeg nok satt 7 Pavesokken først. 4, 6 og 7, det er i hvert fall en slags helgardering herfra til V65-4. Hva med Haukviktor i V65-5, en hest du har veldig god tro på da, denne dagen? Ja, det, og det har jo spillerne, og dessverre han står på over 73%, og noe helt stabilt kort er det ikke, så sånn sett så er det kanskje greit å spekulere litt imot, men jeg synes det er en veldig vanskelig runde i kveld, så jeg må bare velge meg en banker. Jeg synes han gikk bra sist. Det var gode hester som var med. Tverdals trippel vinner til slutt løpet foran Stormodin. Stormodin som vant i Sverige sist. Oria har jo gått riktig bra. Litt skjev til slutt er han Haukviktor, men han fullfører anstendig og har et billig og bra løp foran seg, så han har en god mulighet til å vinne et sånt løp som dette her, nummer 7 Haukviktor. Skulle noe stallkompisen 3 Krokstad Almira går i trav, så kan kanskje hun lede dette løpet ganske lenge fra stek. 12 myretøt og kapabel, men det er 40 meter og sprint. Banker da på storfavoriten Haukviktor i den femte avdelingen, så over til DD2 V65-finalen og objektet i nummer 2 Eliana Rags. Eliana Rags, hun har akkurat nå et tredjevalg i spillet. Jeg synes han er litt grann spennende på grunn av at hun står ganske bra til spormessig, men samtidig så er hun tøft ute i grunnlaget da, men det er jo hoppet som er i utvikling. De andre har vel levert toppnivå sitt i karrieren, men Eliana Rags, hun blir bare bedre og bedre. Synes hun gjør et bra løp sist, fikk en litt dårlig start, og 20-meters-hestene var tidlig fremme, overtok, men hun fullfører fint, og dessuten så gikk hun veldig bra på Bjerke gangen før fra et dårlig startspor. Så Eliana Rags, hun blir som sagt litt og litt bedre, og står bra til. De verste imot er 10 SISS, som er favoritt. Vi har nummer 6 Mr. Mikman, altså motstandsmessig og grunnlagsmessig, har et riktig bra løp på papiret, vant til den siste starten, slo 8 du på der, så den har jo et bra løp, men Eliana Rags, hun synes jeg er spillbar på 18%.
nå strøket inn i første spor. Eliana Ragg, subjektet i V65-finalen. Vi kan ta en titt på oversikten som ser slik ut for dagen. Vi er innom de forskjellige spaltene og objektet. Det er nummer 9 Acres Fantasy i V65-1. Også nummer 2 Eliana Raggs i V65-6. Bankeren kommer ut i den femte avdelingen, 7 Hauk Victor. Og så låser vi den fjerde avdelingen på 3 hester, da. 4, 6 og 7. Det var vurderingene herfra til V65-spillet på Vare. 18.55 er spillfristen dit. Husk også V64 fra Gjevle, hvor det ligger jackpot i spillet. Lykke til med bongene.